Norske boligpriser har gått bare oppover siden 90-tallet. Men ser vi tilbake på historien, hadde vi en boligboble. Da falt prisene med 40%. Har vi en ny boligboble nå? Vel, fire Nobelprisvinnere i økonomi enige om at Norge har en enorm boligboble. Hvor stor boblen denne gangen? Hvor mye kommer prisene til å falle? Hvorfor har vi en boligboble? Du kan lese om alt dette i min bok.